Da det tid for et nytt besøk hos oss her i dag. Ta godt imot den blinde og fremadstormende Arne Spoon! Der du, Arne! Arne, du vet hvor du skal sitte. Arne, sånn. Der, ja. Sånn, Arne. Arne, bare gidder du bare putte ned den stokken litt. Velkommen, Arne! Ja, velkommen, Arne. Ja, jeg hørte du sa det velkommen første gangen. Jeg er tross alt ikke døv, jeg er bare blind. Ja, beklager. Men det er veldig, veldig hyggelig å se deg igjen. Ja, det er sikkert veldig hyggelig å se. Det vet ikke jeg nå. Men du har i hvert fall en overraskende nyhet til oss. Ja, jeg vet ikke om det er noen hyggelig, overraskende nyhet. For at jeg vet så kan du jo stå med store blokkbokstaver på plakater rundt i hele studioet her. Men i hvert fall, den store nyheten, det er jo at du har begynt en ny karriere. Ja, som tryllekunstner, hepp. Hepp? Hepp. Hepp. Ja, men altså, skal du ikke gjøre noe magisk eller noe når du sier hepp? Ja, jeg vet ikke hva tryllekunstnere pleier å gjøre. Neida. Jeg er blind, så jeg har aldri sett noen tryllekunstner. Nei. Men likevel så er du også tryllekunstner. Ja. Trekk et kort. Ja, ok. Da tar jeg det kortet der. Ja. Skal jeg vise det til publikum? Ja. Det er den der. Du skal vel ikke se det? Jeg kan ikke se det! Det er det som kjennetegner en som er blind. Ja, så gjør det. Sorry, Arne. Putt det inn i stokken igjen. Ikke i blindestokken, kortstokken. Ja. Sånn. Det var det kortet. Nei, det var ikke det. Ja, det er bare noe du sier siden jeg er blind og ikke kan sjekke. Jeg har et annet triks. Jeg har et annet triks? Ja, gi meg en 100-lapp. Gi meg en 100-lapp! Ja, Arne, du skal få en 100-lapp! Ja, skal du ha den? Jeg skal ha en 100-lapp. Hva skal du med den da? Jeg skal trylle den vekk. Trylle den vekk? Hepp! På svantene. Ja, den er jo borte på en måte. Ja, nå skal den være inne i melonen. Ja, nå skal jeg kutte opp melonen. Ok. Arne, altså burde ikke du ha en eller annen sånn en ledsager eller et eller annet som hjelper deg med hvor du kan ta en assistent eller noe som hjelper deg? Jo, jeg skal ha med en kamerat, men ja. Han vet ikke at jeg er blind. Ok. Så hold i kjeft, for nå kommer han hvert øyeblikk. Ok. Froden, er du der? Ja, hallo. Her var du jo. Ja. Hallo, Froden. Ja. Ja, du ser godt ut. Ja, like morgen. Klipp deg. Ja. Du også, ser jeg. Ja. Jeg så det. Ja, tar du melonen der, og så... Nå skal dere gjøre dette trikset. Ja. Da kutter jeg opp melonen. Ja. Nei, Arne! Arne, her er melonen. Her er melonen. Hvem er det som skal ha melonen? Det er Froden. Det er meg. Det er du som skal ha melonen. Ja, nå må du passe godt på, Froden, for nå handler det om penger her. Ja. Ja. Nå er jeg veldig spent. Ja. Er du klar? Ja. Nå er jeg klar. Ja! Da får vi penger. Jeg tror... Rett igjennom melonen. Går det bra, Froden? Ja! Her kommer noen penger. Kan du skrike for Froden? Jeg er bare helt ekstase. Det er et fantastisk nummer. Rett igjennom melonen. Ja! Skal vi se her nå. Hepp! Og der var pengene. Fantastisk triks, Arne. Du er... Bare går i. Går og gjør på. Og du tytter bare kratta. Det er kanskje rimelig. Nei, rimer ikke. Har du kabla? Har du slusa? Har du svartball i mannemusa? Ja, litt. Det er veldig fint.